And we're clapping it together. Ja, det var en stund siden sist. Det ble jo ikke noen episode siste uke. Hadde 17. mai pause. Ja. Det ble bare egentlig sånn, fordi at vi hadde vel en avtale som det ikke passet for, og så begynte du å jobbe. Ja, jeg er i gang i jobb igjen. Så da ble det ikke like lett å gjøre det i uka. Nei. Så da måtte vi finne helgen. Ja. Så skippet vi en uke. Skippet vi en uke. Så nå føles det lenge siden. Ja, det føles veldig lenge siden. Så, men nå er vi i hvert fall i gang igjen da. Og det som er veldig positivt og gøy å se er at flere har spurt ja. Når kommer neste episode. Ja, det er hyggelig. Folk vil ha merket til at det ikke kom noen ny episode, ja. Ikke sant? Så det er veldig gøy å Ja, det er bra. Se. Så det vil jo sikkert også bli en liten endring i... Jeg tror ikke jeg rekker å få ut denne nå i morgen, liksom. Nei. Så, ja, det blir ny dag, ny publiseringsdag. Det blir nok en ny publiseringsdag, ja. For at... Det å rekke å kjøre podcasten på lørdag og ut på søndag, det er nok ikke. Ja, nei, det skjer ikke. Nei. Det skjer ikke. Neida. Ellers? Nei, ellers er det bra. Jobb går trøtt og ja. Stadig? Ja, jeg har i grunn greit å gjøre, og gjerne mer. Det, sånn er det å drive seg selv. Ja, ikke sant. Men jeg har jo spurt meg spørsmålet, og jeg har blitt spurt også, liksom, hva hadde du egentlig gjort hvis ikke du hadde startet med film? For det er faktisk vært mest filmoppdrag egentlig det siste året i forhold til foto. Det er jo en mix med film, foto og grafisk design, digitale tjenester liksom, men film har virkelig, så det valget jeg tok for sånn cirka halvannet to år siden å gå over til å bli filmfotograf i tillegg, Det var smart. Det var smart av meg, da var jeg flink. Men er det type reklamefilmer du lager da, eller? Ja, det er egentlig alt. Eventer, konserter, musikkvideoer, reklamefilmer. Det er egentlig alt. Jeg liker å være versatil der som jeg er på alle andre ting, egentlig. Mm. Men det er jo business-to-business-markedet jeg sikter meg inn til i alle former. Og det å lage små reklamesnutter for butikker, bedrifter og sånn, det funker. Jeg har lagt meg liksom i mellomskiktet. Jeg gjør jo alt. Vanlige mediehus som driver med film og reklame, de har jo liksom en til flere personer som kameramann filmer. Mm. Så har man en person som tar musikk og lyd, og så har man en person som tar grading, altså fargejusteringer av film og så videre. Mm. Og så er det en som klipper. Så det er som regel et stort hus med masse folk, men jeg må på en måte gjøre alle de tingene selv. Du gjør alt selv. Ja, fordi at det er et segment som jeg tror det er, eller vet, det er et marked i da. Det vil jo si at jeg kan jo gi mye bedre på priser for små og mellomstore bedrifter som ikke har 2 til 5 til 6 til 700 000 kroner i budsjett for å lage en liten reklamefilm. For det er faktisk de summene de snakker om når det er store ting som skal på TV og kinoreklame og sånne ting, så har man de summene. Men jeg har liksom lagt meg på et sånt mellomskikt og føler jo at jeg klarer å levere en bra kvalitet likevel. Mm. Så ja. Går det på timepris, eller får kunder en fast pris? Jeg startet med en sånn intropris på 25 000 for en reklamefilm på cirka 1,5 minutt. Mm. Med 1 til 2 dagers oppdags, liksom stort sett så er det 1. Og da får de et ferdig produkt, liksom. Men igjen så er det jo sånn som det alltid har vært i mitt yrke, så må man differensiere litt. I den prisen til 25 000 så får man egentlig en verdi, sånn som jeg har regnet ut på det mot andre ting, så er det en verdi på 40, mellom 40 og 50 de får for 25. Ja. Så, og det gjør jeg fordi at jeg ønsker å etablere meg inn i det markedet. Liksom. Det er ikke for å dumpe priser eller noe sånt. Noe. Og igjen så kan det være sånn at jeg blir kontaktet av pølsekiosken på hjørnet som har sett en sånn snutt jeg har laget for en annen butikk i byen for eksempel. Så er det sånn, jeg vil gjerne også ha sånn, hva tar du for det? Og da må jeg liksom differensiere det litt i forhold til at det her er en
til to personer i et lite firma som ikke har noe særlig økonomi. Mm. Så må jeg si, ok, hva har du i budsjett? Nei, jeg har 10 000 kroner, liksom. Kan du gjøre noe for det? Så gjør jeg noe for det. Ikke sant? Så jeg bare prøver å tilpasse det litt, sånn at det ikke blir så omfattende. Da. Mm. Så, sånn må man gjøre som liten. Mm. Men jeg vet, da når du startet med dette, du sa vel allerede da at det er fremtiden, film ja. Er fremtiden. Ja. Det var derfor. Folk vil se bevegelige bilder. Ja, og det ser man jo enda bedre nå gjennom denne koronaperioden. Mm. Og det har jo også resultert i at jeg har fått flere oppdrag som er direkte relatert til den perioden. Fordi at nå ser firmaer og andre at vi er nødt til å ta i bruk den digitale plattformen. Mm. Vi må møtes på det digitale i stedet for å møtes fysisk. Og da er jeg allerede klar med utstyr og skills til å kunne bare hoppe inn rett og si at ja, her kan vi kjøre livesending eller opptakssending, møter eller hva det nå måtte være. Mm. Så ja, jeg var nok for en gang skyld tidlig ute der, ja. Mm. Det blir jævlig spennende å se hvordan det kan utvikle seg, da. Ja, det er veldig spennende, og jeg håper jo at det bare går den rette veien. Og du synes det er veldig gøy også, vet du. Det, ikke sant? Det er jo. Ja. Jeg synes helheten er gøy. Jeg synes det er, jeg storkoser meg med å både filme, klippe, grade og få dette her til å få litt mitt uttrykk da. Mm. Akkurat på samme måten som foto. Nå kjørte vi jo en, i den hallen vi sitter her nå, så hadde vi en sånn åpen scene. Hvor det var flere forskjellige artister, og der ble vi hyret inn for å, jeg sier vi, for det var egentlig meg, men så tok jeg med meg en kompis sammen, Mikael Tomasevic, som også er fotograf, og så tok jeg med meg kjæresten min, som aldri hadde egentlig prøvd et kamera, men jeg bare viste, for du skulle stå på et stativ, og så skulle du peke kamera, sånn og sånn, og hun naila det så kjempebra, og sammen med Mikael, da satt ikke jeg og filmet, da satt jeg live-klippet, så da styrte jeg fire kameraer på en skjerm, og så sitter jeg og live-klipper dette her sånn at det blir en live-sending. Så klipper mellom fire kameraer. Mm. Og det var en helt ny opplevelse for meg å gjøre det. Jeg har aldri gjort det før, men jeg ble spurt om liksom jeg kunne gjøre det, så tenkte jeg, yes, det prøver vi. Og det var også en artig del av det å filme. Det skjønner jeg. Så det er klart, jeg har jo, uten å skryte alt for mye av meg selv, så blir det jo en interesse for å utvikle og lære nye ting. Mm. Og det må man liksom ha. Man kan ikke tenke at man skal sitte på sin egen tue og si at det der er kult, liksom. Så ting forandrer seg, og da må man tilpasse seg. Mm. Så det hadde jeg jo også egentlig nå i de 14 dagene som har gått nå siden sist, så har jeg jo egentlig snudd motorsykkel-image mitt på huet. Ja, det var hva skjer? Ja, ikke sant? Det er mer komfort nå. Nei, så greia er den Harleyen som jeg har, den litt mer Harry badass-sykkelen, liksom, det er jo en enmannssykkel. Mm. Og det har jo et image og en stil, det er jo ikke til å komme fra. Men så ble det jo sånn at jeg traff jo Nino, og alt er jo bare helt supert, og så hadde hun lyst til å være med på en tur med MC-klubben som jeg er med i, og hun satt på med meg, og jeg har en sånn liten sånn der pad som du bare setter bak på bakskjermen, og så kjørte vi en times tid sammen med dette her, og hun kom jo fader ikke av sykkelen etterpå, ikke sant? For det var et jævlig å sitte på. Men hun likte det, hun syntes dette her var kjempegøy, og så fikk hun sitte på med en kompis av meg som har en sånn Indian Road King, eller hva det er for noe, med komfort og varme i setet, og hun satt som en dronning bakpå der. Og da ble det liksom, ja, men jeg vil jo være med på tur, dette her er kjempegøy, men vi kan jo ikke kjøre den greia der sånn, det går jo ikke. Så kommer vi over en sånn... Ja, jeg har jo hele tiden kalt det for en pensjonistbuss, da. Det er jo en diger motorsykkel. Sånn Goldwing. Nei, det er på ingen måte Goldwing, for dette her er Harley. Det ser ut som en. Ja, det ser ut som en Goldwing, det er samme stil, men her er en Harley Ultra Wide Glide Police Edition. Men den har altså svære seter med armlener. Det ser veldig komfortabel ut. Det er altså en helt annen verden.
Og som jeg har sagt flere ganger til de som har liksom tenkt, hva skjer nå? Hadde du sagt til meg for 4 uker siden at jeg skulle gå og kjøpe meg en buss, liksom? Bare, fuck, glem det, det skjer ikke, liksom. Men så endrer det på en måte hele greia, så vi er plutselig 2, og hun storkoses med å være med på tur. Da kan jo ikke jeg si at, nei, jeg skal fortsette å være badass-jon på den der greia der, liksom. Det går jo ikke. Men det som skjedde var jo det at når man først begynner å kjøre en sånn sak, kjørte fra henne her på morgenen her om dagen, og så tenkte jeg at, nei, nå skal jeg dra hjem, og så skal jeg bytte sykkel, så tar jeg den andre ned på jobben, for nå er det nok med dette pensjonist-buss-greiene. Og setter fra meg denne luksusmaskinen inne i garasjen, og så tar den andre og fyrer opp og setter meg på den, og så... faen liksom, det var hardt og støytete og bråkete og vondt å sitte på, det var liksom, vet du hva som skjedde nå, det, ble, det var sånn så var du vant til den luksusen, ikke sant, så det var en merkelig, ja, det må jo være natt og dag, ja det er natt og dag, det var som å, det bytte der var som å gå fra fanget til en engel til å sette seg på horna til en jævel når jeg satt på den, min sykkel da. Så det var helt ekstremt, ekstremt, og det er altså så, og nå skal vi kjøre tur, ikke sant, vi har jo tenkt å ta en liten Norgesferie i sommer, og det er en helt annen vei, du har musikk, du sitter beskyttet, du sitter godt i myke seter, og Anine sovna bakpå der her på søndagen, liksom, vi var ute og kjørte tur, vi var ute i 9 timer med klubben og noen andre folk da, vi stoppet jo selvfølgelig, men da duppet faktisk, du sitter så trygt, vet du. Kommer ingen vei. Trenger liksom ikke sitte. Nei, hun har, sitter som i den stolen her, liksom. Med armlener og rygg, hun sitter fast, liksom. Så det, hun slapper av, for å si det sånn. Hun koser seg. Blir snart å selge den gamle, da, eller? Det kan hende. Jeg får se hvor mye bruk det blir, rett og slett. Så får vi bare ta det etter det. Men foreløpig så har jeg ikke lyst til å selge noe. Vi har liksom beholdet det image litt, grann. Ja, ja. Så, men det er jo en stor endring, det er jo det. Så. Ja, jeg så når du lå ut bildet og bare tenkte, hva faen er det han driver med nå? Da? Ja, det er så, jeg har blitt så mobba, at du vil ikke tro det. Men jeg synes jo det er gøy da, jeg mobber meg selv. Ja. Liksom, vi var ute på sånn... Det er jo tidlig. Ja, vi var ute på sånn 17. mai cruising med masse motorsykler og biler og det som var liksom, så aviser som tok en del bilder da. Så ser jeg liksom den der hvite, for den er litt uvanlig, den er hvit, og det er ikke så mange motorsykler som er. Og i tillegg så har den jo gått som politimotorsykkel i USA, så det er jo en ekte politimotorsykkel. Og det er liksom morsom fun fact på den. Men i hvert fall så et bilde fra Storgata i Horten, så så du liksom bare den der hvite greia midt i den der, akkurat som den hvite svanen kom med alle svarte andungene sine bak, liksom. Så nå var det kalt den for den hvite svanen nå da. Så jeg har blitt mobba en del for det. Men det er bare hyggelig. Det er bare gøy. Det er bare gøy. Ja. Det er bare gøy. Får lov å mobbe meg også. Tåler det. Ja, det er godt. Ja. Ja, ja. Og du da? Jeg da? Nei, som sagt, i gang i å jobbe. Og jeg trodde aldri jeg skulle synes det var så deilig å komme tilbake. Nei, det er ikke sant. Det er så godt å være i gang i å jobbe igjen. Bare håper nå vi får fortsette å holde åpent da, for det kan vi fort snu hvis det viser seg at smittegreier... Det vil jo måtte bli noen flere tilfeller av smitte når man åpner samfunnet. Og det må de vel regne med HB? Ja, så i dag, eller om det var nyheterne fra i går, så hadde det vært en liten økning i smittetilfeller. Så. Det er en liten økning må det være. Ja. Altså når man åpner et samfunn igjen, så, og det kommer jo noen syke ut der, så det må de jo regne med. Men det er klart, hvis det blir en sånn eksplosjon, så kan vi jo risikere at vi må tilbake til stenging og sånn. Og jeg er selvfølgelig veldig spent på etter den 15. juni, når gymmen skal åpne seg. Ja. Om det nå blir den 15. For de har jo sagt sannsynligvis, men det er at de ser det an, liksom. Ja. Og det er klart, det er jo et kjempefrustrasjon for alle oss som liker dette her. Men vi må jo på en måte sikkert også innse at det er jo et... smitte, hva skal jeg si, det er jo en risiko der. Og det er vel derfor de er så voldsomt restriktive da, og det at man ikke, at ikke det er et kontrollert miljø. Det er vel det de sier, at de har ikke noe sånn. Det er så mange som reagerer på at det er just treningssenter, og at det er det virkelig så mye verre enn andre ting. Ja.
Ja, nei, nei, vi tror ikke det. Nei. Men det er tror tydeligvis da de som bestemmer. Ja. Og det er jo de som... Jeg mener, for nå har det til og med nå har kontaktidrettet fått ja. Kjøre i gang, og også bokseklubber og sånt. Ja. Hva er forskjellen, liksom? Ja, hva er forskjellen å liksom ligge på en benk som noen annen har ligget på før deg, ja. Og vasket imellom? Ja, for det gjør jo folk. Ja. Og ja, for nå tror jeg virkelig folk hadde vært nøye med å gjøre det. Og hvertfall nå, så... Og det kan man jo si også. Hva er så mye verre enn å være på et treningssenter og trene ved siden av noen, eller å stå oppå noen i en kø i en bar, liksom? For barer og utesteder er jo åpent. Ja. Og folk som er fulle. Ja, de er i hvert fall ikke... De går ikke å vaske seg etter seg, liksom. Så det er frustrerende, det er det. Ja. Men vi får innelig håpe at vi får prøve å åpne den 15. Da, og se hvordan det går. Og det er vel sikkert en av disse store tingene den karen vi skal prate med i dag er opptatt av. For han har jo startet og et helt nytt gym. Som det er vel egentlig ikke åpnet enda. Nei. Planen var vel å åpne i slutten av mars, begynnelse på april, akkurat da når alt tok av. Ja. Så han er veldig klar. Ja, det tror det jeg på. Det er Rolf Gustafsson. Ja, fra Stavanger-Sandnes-området. Yes. Mm. Norgesmester i bodybuilding. Ja. Mer enn en gang, tror jeg. Ja, kan vel sikkert kategorisere som en av disse old school gutta dette også. Nå har vi jo hatt et par old school runder her, men det er jo poppis, og folk liker å høre litt om det. Så. Og i og med at Rolf da har fyret i gang og startet et gym som ser ut til å være ekstremt kult. Det ser ut som oxygen-gym nesten, ja. Så er bildet derifra. Jeg tror ikke jeg har sett noe lignende i Norge egentlig. Så det blir jo litt spennende å høre hva han har å fortelle om det da. Veldig, veldig. Yes, skal vi ta og plinge på han? Vi kan plinge på Rolf. Yes. Alt vel i Stavanger? Ja, det er det. Same shit her som dere hos dere, tenker jeg. Ikke sant? Ja, vel, det er vel. Det er i Stavanger du bor, eller? Ja, jeg bor på Ålgård. Det er sånn 20 minutter fra Stavanger. Ja, ok. Eller 20, kanskje 30 minutter er det sannet som 20 minutter fra Stavanger. Ja. I forhold til Sandnes? Ja, det er 10 minutter Sandnes og det var 10 minutter kjøring, så det... Ja, ok. Ja. Og gymmet ditt, det er der, eller? Det ligger på Madla, det er i Stavanger, så det tar meg cirka en halvtime fra gymmet til der jeg bor. Ja. Ja, det er jo... Du har jo satset stort, har vi sett, og i kanskje litt feil tid du var klar, for å si det sånn. Ja, jeg tror faktisk koronaen har vært egentlig ganske bra for oss, for nå er det jo masse utmeldinger over hele Norge, og de vil jo potensielt kunder for oss, og sannsynligvis vil de begynne å trene en plass når ting er oppe og går igjen, så jeg tror det er bare gunstig for oss å åpne dette tidspunktet her. Hvordan har interessen eller tilbakemeldingen så langt vært? Har du fått mange som er nysgjerrige på hva det er du åpner, og når du åpner, og... Jeg har hatt, interessen har vært sykt store, og ja, vi har jo fått en sinnssykt bra lokasjon, sinnssykt bra lokale, sinnssykt bra utstyr, vi har døgnåpent, vi har gode priser, vi har god parkering, så alt ligger til rette for at det her kan det bli veldig bra. Du kan starte litt med å presentere Rolf, hvem er Rolf og litt sånne ting. For det er jo ikke alle som er sånne oldschool-raringer som oss som kjenner til alt som er her. Så du kan jo kanskje fortelle litt om deg når du liksom kom inn med trening og når du begynte å konkurrere og meritter og litt sånne ting. Sånn at du forteller en sånn liten runde om deg selv før vi liksom går inn på mer på hva du gjør nå. Ja, jeg heter jo da Rolf Gustafsson, det vet vel de fleste. Jeg har vært med i 15 konkurranser, tror jeg det. Startet første gang i 96, og var nå med i siste gang i 2018, da. Så jeg har holdt på i ja, ganske mange år, men det har vært noe opphold imellom. Jeg ga meg vel i 96-2004, da var det ganske, det var vel 2001-2002, jeg ikke var med, ellers var jeg med alle årene. Fra 2004 så gikk det 11 år til jeg stod på scenen igjen, 2015 gjorde comeback, og så var jeg med nå i 2018. Ja.
Og det er, det er bare, det er kun bygging du har konkurrert i, ikke sant? Ja. Kun bygging, ja, stemmer. Og du har blitt norgesmester et par, tre ganger eller noe? Ja, jeg har vunnet senior og masters da, i NM. Mm. Ja, det er en erfaren herremann, det er ikke noe tvil om. Hvor lenge har ønsken om å starte et gym finnes der da? Og jeg har holdt på med det her siden 2015, i hvert fall 5 år. Jeg har vært nær for det til mange ganger, men jeg har liksom ikke kommet helt i mål, for dette her er en sykt stor investering. Og så hvis jeg skal gjøre det, skal jeg gjøre det 100%, så jeg skal stå inne for alt selv. Og det gjelder å treffe en investor som har troen på prosjektet, som er giret på å prøve å få til noe i sammen med meg. Da. Det så har jeg fått til nå, og jeg er... Vel, jeg er overlykkelig for at jeg har fått det til, og sammen skal vi prøve å få til noe stort her på Madle. Mm. Ja, det ser som sagt helt ekstremt bra ut. Vi ser jo på Facebook og Insta sånne ting du legger ut og filmer litt fra gym og sånn, og det er jo en sånn internasjonal standard der ser det ut som. Helt rå vekter og utstyr. Hva slags utstyr er det? Utstyrsleverandør heter det Realeader USA heter utstyret. Det er sånn et amerikansk, kinesisk merke som har produksjon i Kina, da, som de fleste alle andre merker har. Alle merker blir produsert i Østen for å spare kostnader. Men det er Sean Ray som er talsmann for det merket. Så hvor mye USA er det, og hvor mye Kina er det, vet jeg ikke helt, men Sean Ray har fått en finger med i spillet, og det er sånn jeg kom i kontakt med det utstyret. Jeg så den posten på Instagram, så jo, fader, dette så rått ut. Så sendte jeg mail til Sean Ray, og så fikk jeg svar, og ble henvist til en mailadresse, så jeg har tatt dialogen videre med de da. Ja, som sidespor, Sean Ray er jo en legende og profesjonell Olympia-bygger fra mange, mange år tilbake. Eller, han er jo veldig aktiv i media og bransjen enda. Jeg har faktisk vært hjemme hos dem. Har du det? Yes, ah. I 2004 når vi hadde en Olympia-turné. Det er kul fun fact. Det er en hyggelig fyr. Ja, veldig hyggelig fyr. Utrolig hyggelig. Det er liksom å ha et seminar med Sean Ray da, siden han har bestilt alt fra det utstyr han representerer, så... Da håper jeg vi kan komme. Da må vi komme dit. Ja, så det, vi må jo betale litt kroner for det, men hvis interessen er et sted, så tror vi kanskje ta, ja, jeg lufter ideen først i hvert fall. Jeg gidder ikke kjøre litt seminar hvis det er, for Sean Ray, alle som er på vår alder vet jo hvem Sean Ray er, han er en legende, en Mr. Olympia og IFBB og alt det der, så for vår generasjon så er jo han en legende, men i dagens generasjon så vet de knapt nok hvem han er. De fleste. Det er ikke sant. Ja, det er sånn det er. Det var at det var oldschool gutter, så at man var nok der til at det skal være forsvarlig å kjøre et seminar med Sean Ray. Mm. Ja, og informere kanskje litt eller den nye garden og se hva de faktisk kan lære av den gamle garden. Det er ikke dumt heller. Ja. Jeg tenker sånn i Stavanger ellers, finnes det egentlig noen sånn hva skal jeg si, ordentlig gym, du skjønner hva jeg mener, da, som ikke er liksom trimsenter eller sats eller noe sånt? Nei, det er egentlig ikke i Stavanger. Du har jo Citygym i Sandnes, som er litt sånn nisjegym. Jeg har alltid hatt det, alle vet jo hva Citygym er. Andrea har gjort en god jobb og fått det noe bra der, men det er jo en nisjegym for de som er interessert og i konkurranse, og jeg vet han prøver å ekspandere til å gå litt mer mainstream, og det er jo smart ting å gjøre. Men i Stavanger så ser det jo ikke ingenting i City-gym, men vi ønsker ikke å være nisjegym. Vi skal være et mainstream-gym, for pengene ligger ikke i nisje. Så vi har en konkurrent som heter Sats på Madla, som ligger 200 meter under oss da. Men den største satsen er hele Rogaland. Det er ikke noe tvil om at det er jo en litt tøff oppgave å gå inn på og prøve å mikse den hardcore-interessen som man også ønsker å ha der sammen med den vide, brede greia. Fordi at
Ja, det er jo den oppfattelsen blant mennesker at de som trener og har muskler, de er farlige og skumle, liksom. Så det er ikke lett å få til den miksen som jeg inderlig håper du klarer å få til. Så du har en jobb foran deg, og ikke liksom ramle inn i nisjebiten som jo er det som er hovedinteressen vår, egentlig. Og liksom lære opp folk til at det å trene deg hardt og riktig er det som gir resultater, og han som står ved siden av deg, som faktisk har kanskje konkurrert en gang, og har klart å få til noe, han er ikke hverken farlig eller dum, eller, altså, skjønner du? Det er en jobb å gjøre der, jeg håper virkelig du får det til. Ja, men som sagt, jeg har ikke tro på noen nisjegym. Altså, Madla har 21 000 innbyggere, og du regner markedsandel på 10%, del på 2%, så da har vi sånn 1100 medlemmer. Og hovedtyngden av de medlemmene, det er jo mainstream-medlemmer. Og at det kommer noen byggere, ja, det gjør det helt sikkert. Men sånn er det jo alle plasser. Men fokuset vårt er liksom å gå bredt og gå mainstream. Og vi har sykt bra utstyr her, så vi vil jo trekke en del atleter, tenker jeg, som ikke bare er vanlig mann i gata. Men det er der pengene ligger for emosjonister. Og en sånn en bias, da er det 20 mindre medlemmer for oss. Ja, det er sånn. Så man må holde litt stramt i strikken, rett og slett. Jeg har drevet gym selv, så jeg vet alt om det der. Og startet vel egentlig et litt sånn, som ble et nisjegym, og vi ville ikke ha det, men så var jo media og aviser og lokale var liksom det de heiv seg over det og sånn. Så man skal trå varsomt, faktisk. Det er ikke bare. Så det er derfor jeg sier også at det er en tøff jobb, men alt ligger jo til rette for at du skal kunne klare det, og det håper jeg virkelig at du får til, altså. Er det noen spesielle ting som dere kommer tilby som ingen andre har? Nei, vi skal være best på det vi kan. Vi har ingen gruppetimer, men funksjonell styrke er det vi satser på. Og vi har 16 kardioapparater, så vi er ganske godt utrustet på den fronten. Så vi har ingen intensjon om å ta opp kampen mot satsen i hele gruppe. Altså, vi skal være best på det vi har, og det er funksjonell styrketrening. Og vi har, for vår del da, så er vi billigere enn sats. Vi har bedre parkering enn sats. Vi har døgnåpent, det har ikke sats. Vi har et helt nytt utstyrspark, det har ikke sats. Så jeg føler vi slår i ball de tingene som vi kan være gode på. Mm. Og vi har egen butikk for kosttilskudd i tillegg på gymmet. Pluss, vi har en apparat, en ernæringsfysiolog og tre personlige trenere, faktisk. Ja, ok. Ja, det... Men du selv kommer også å være som personlig trener, eller...? Ja, jeg kommer til å være til stede mest mulig. Det her, jeg kommer nok til å flytte den her, mer eller mindre, men vi får se litt hvordan det går. Men de er selvstendige, så de leier bare kontor hos oss. Men jeg kommer til å være, hvis folk ønsker PT med meg, skal de få det. Ja. Ja, men du har fått trent noen nøktere nå selv, eller? Nei, jeg må fortelle en episode. Jeg trente her i går, så kjørte jeg den der vertikale leg pressen, hvis dere vet hva det er for noe. Mens jeg liker på ryggen og presser opp. Så hadde jeg tightet beltet litt for hardt, litt for stramt, og så kjente jeg på femte rep. Det var 200 kilo på, det var ikke sykt mye vekter. Og på femte repen så bare buff, sa det. Det knakk fat. Og enten var det brist eller brudd i ribbeinet. Å, det gjør så jævlig vondt. Å, det var sykt vondt. Og så... Ja, kjøpte bare Paracet, og så i natt skulle jeg liksom snu meg, og satan så vondt å gjøre. Da måtte jeg liksom bare opp og sjekke og hente Paracetten, så bare, da var det besvimt på kjøkkengolvet, så jeg lå i det at jeg våkna igjen, og så, ja, og så fikk jeg noen Paracet i meg, og så klarte jeg å treffe sengen, og så slukna jeg. Så det var sånn, når jeg... Det er i hvert fall, jeg skal til denne kiropraktor på mandag da, for å se om hvor alvorlig det er. Du klarer ikke å se et brudd hvor alvorlig det er, men i hvert fall får noen skyndige folk til å se på det. Mm. Bare det å briste et ribbein. Ja, det er grusomt. Det gjør vondt å le, det gjør vondt å bare bevege puste. Seg. Puste er vondt. Uff, det der er ikke noe kult. Men før det da, du har fått trent litt i den perioden. Ja, jeg har vært så idiotisk. Jeg har kjørt 2,5 timer 2 ganger i uka per vei.
for å trene. 2,5 timer, ja. Her vei. Å, herregud. Å, fy fader. Ja, det blir, da er du dedikert. Ja, dedikert, skråstrek despo. Ja, ikke sant? Ja. Uff, ja. Ja, for det har jo vært en rar periode for alle som er avhengige av å trene. Ja, men det er så positivt nå. Jeg føler ikke resten for trening har aldri vært større enn nå. Alle skal begynne å trene på senter igjen. Så jeg tror at når de åpner 15. juni, så tror jeg det folk, og nå får ikke folk dra utenlands heller, og hvis vi får studere i tillegg, så er det sånn, da er det mange folk på senter. Altså, juni kan bli en august, føler jeg. Mm. Ja. Vet du sånn cirka hvor mange medlemmer du trenger for at det skal gå rundt og sånne ting? Nei, jeg har ikke lyst til å gå inn for mye tal, men vi må ha noen medlemmer. Vi har et stort, flott, dyrt lokale, så... Hvor stort er det? 650 kvadratmeter. Ja. Så det ligger rett på siden av Madlamfi, som er det senter i Norge som har størst omsetning utenfor størrelse. Mm. Det var sykt mye trafikk rundt det Madlamfi, så det, og med en del av Madlamfi, for det er Tongruppen som eier både Amfi og det lokale som er leie. Mm. Det er noen sånne militære greier på Madla, det er det jeg klarer å... Er det ikke det? Ja, det ligger Madla-leire, ikke så langt ifra, ja, stemmer det. Ja, det er det jeg har liksom koblet med Madla, det er en sånn forsvarsgreier. Stemmer. Kommer fra en forsvarsby selv, Horten er jo forsvaret. Så. Ja, ikke sant. Ja, det er vel gammelt militærbygg det vi sitter i nå. Det her er militærbygget, det er det gamle verste til marinen. Ja, ikke sant. Men er du sikker nå på at det blir 15. juni som blir åpning? Har du fått noen indikasjoner på at det er bestemt, eller... Ja, jeg tror 15. juni er den datum som er bestemt, og med mindre det skjer noe drastisk med smittetallet, hvis de går opp veldig mye nå, så spørs om de ikke stopper det, men 15. juni, jeg tror alle virksomheter i hele Norge har vel 15. juni som er siste dato, stemmer ikke det? Jo da, og det er jo det. Så jeg tror ikke de drar ut noe lenger enn det. Men i forhold til det å starte forhåndsregler, systemer og hvordan tenker dere å gjøre det? Vi ser jo sånne, jeg håper å si, sånne skrekkeksempler fra Asia hvor de har bura i hver eneste mølle i sånne der plastikkbur liksom. Altså. Det er liksom, men gymbransjen må jo gjøre noe i forhold til å forebygge smitte, vasking av utstyr, avstand, antall mennesker som trener samtidig, ikke sant? All dette her sånn, er det noe? Hvordan gjør dere som har et gym, dere klar? Ja, vi må jo følge retningslinjen til regjeringen da. Jeg tror de kommer uker før åpning. De kommer ganske sent, de nye retningslinjene for hygiene. Så jeg regner med at garderobene blir stengt. Det er i hvert fall det jeg vet. Og så er det sikkert Anker Mølle, et eller annet sånt. Og ja, det vet jeg Evo har gjort, i og med at kjæresten min jobber på Evo, så de skulle liksom stenge an hver mølle, liksom. Men for å holde oss til de kravene vi blir pålagt, så det regner med at det kommer kontroller også, så vi kan liksom ikke, vi må følge de retningslinjene som blir pålagt. Ja, vi snakket litt om her før, liksom, jeg kan liksom ikke se at det skulle være så veldig, altså det blir jo være safere på et gym nå, hvor folk vil tørke av apparater og bruke alt mulig slags desinfisering og det ene med det andre og sånn i forhold til det å stå i en bar med dritafulle folk liksom. Så jeg tror ikke det vil være noe større risiko. Nei, for alle vil så gjerne komme i gang og trene nå som man gjør hva som helst bare du får trene, ikke sant? Ja egentlig. Men det er ganske sånn sykt at det, utebransjen får åpne før gymmene, altså den smitten som er på et utested, folk går på do og fyller og kan ikke vaske hendene engang, så er det sånn vaffelsmittebomba. Ja. Det er det. Så det blir litt sånn merkelig greie, for hvertfall for oss som kjenner til dette her sånn da. Så og nå, bokseklubber og sånn kontaktidretter har jo allerede fått kjøre i gang, ikke sant? Det er ikke noe mindre smitte der enn det er på et treningssenter. Nei, men for vår del er det bra at det sånn vi hadde vært klare til 1. juni, ikke noe før det, og 15. juni er helt greit for vår del. Det er en god dato for oss å åpne treningssenteret på. Det er jo kjempepositivt da, at det er sånn for dere.
at det er bra, rett og slett. Jeg har jo fått masse tid til å gjøre klar dette, men det er jo ikke noe tvil om. Ja, ja, men planen var at vi skulle åpne i midten av mars, men så kom vi korona og nedstengte produksjon, og alt ble bare satt på hold, så... Mm. Ja. Ja. Så. Det blir veldig spennende å se. Men du selv, holdt jeg på å si, tenker du, som sagt, nevnt før, du har jo stilt masse og konkurrert masse. Er han over, liksom? Eller har du lyst til å gjøre mer på scenen, liksom? Jeg har lyst til å, akkurat nå, så sitter jeg med et brukker i ja, ja, ikke akkurat nå, den ser jeg. men fremover, ja, absolutt, jeg føler jeg ikke ferdig, men liksom, det som jeg vet jo kanskje Andreas også, at den som er i best form på scenen vinner som regel alltid. Mm. Sånn er det i hvert fall på nasjonalt nivå. Og jeg har lyst til å dra kroppen såpass lavt ned i feppen at folk kan si wow, det her så rått ut. Og det er ikke klart til nå. Liksom. Det er de som er ripper, og de som er... Du ser forskjellig de som er ripper, de som er superripper på en måte. Ja, det gjør man. Og det ser så rått mye mer råere å se på en som er skikkelig lean på scenen. Så målet er å prøve å komme av det, at jeg klarer å dra meg ned såpass at folk sier, åh, oh, wow, her, det her ser rått ut. Mm. Det er det som er målet. Stille siste gang for min all time best, da, for å si det sånn. Ja, ja. Hva veier du på scenen? Jeg var vel litt i, når jeg vant NM i 2018, var jeg vel 97, tenker jeg. 97-98, rundt der. Mm. Ja, et par kilo til ned da, så... ja, nå er jeg 106 i dårlig form, så tror jeg ikke. Tenk litt mer tid på meg. Nei, ja, ja, det, tid har vi. Men det du sier, det er å komme inn enda hardere neste gang, skikkelig rippe. Har du noen idéer om vad du kanske ska göra annorlunda eller är det bara att köra länge på det? Ja, det är bara att starta. Alltså jag har stor tro på vit fisk och alltså torsk fantastiskt på diet. Det är mager proteinkälla och du var väldigt tunn och fin hud av torsken. Så uppskriften är egentligen 4 måltider med torsk och så är det standard havregryn proteinkälla frukost och så litt havregryn og proteinshake før du tar kveld da. Mm. Men poenget er bare sånn at dieten tidligere, å unngå i samme cheats. Det som har satt meg tilbake, at først jeg begynner å cheate, så kjører jeg, det skal være et spisemåltid, så blir det et spisevindu, og så blir det en spisedag, sånn vel. Det tar helt av. Jeg er glad i mat. Så, men poenget er bare å starte en måned før, og bare være nazi, ikke cheater på dietten, det er det det går i. Det inngår å cheater og starte, som sagt, 2, 3, 4 uker før. Ja, for det har vi jo snakket med noen tidligere, Tommy nevnte vel også dette her med spisedager, hvordan det har på en måte har tatt av de siste årene, hvor han var mer vant til, hvis du skal ha en spisedag, ja, så snakker vi om 200 gram mer ris på den dagen, liksom. Ikke en bøtte med kaker og sjokolader og sånn som det har blitt, da. Så, Jeg vet, du har vel kjørt sånn ketogen-diet? Gjorde du det sist? Ja, jeg har prøvd mye keto, men min filosofi nå er at jeg kjører, altså kroppen trenger karbohydrater til frokost, og da har du låget tom i hele natten. Da ketogenlager er ganske tomt. Så hvis du har en god frokost, så etter trening så også glykogen lager tomt, og da fyller du på med carbs etter trening. Så egentlig frokost etter trening er de to måltidene du virkelig trenger carbs. Alle andre de måltidene er bare waste å kjøre carbs, i min mening. Mm. Du trenger akkurat nok carbs til du har klare å trene greit. Du trenger ikke noe mer enn at du... Men det avhenger av noen har høy forbæring, andre har lav forbæring, så det er jo opp til mengden det også. Mm. Ja, for jeg merker det, for når jeg stilte i 2007, da kjørte jeg ketogen-diet. Og jeg følte, når jeg sammenlignet da med den formen jeg kom i, når jeg spiste relativt mye karb i forhold, ja. Så kom jeg i mye bedre form med å spise ganske så mye karb enn hva jeg gjorde på ketogen-diet. Ja. Jeg har lagt masse ketodieter til folk, og det er en veldig bra måte for å komme fort ned i vekt, men det er ikke så bra for kroppsbygging. Nei. For du må ha litt karbsmuskulaturen for å ha litt trykk på gym, og du tar vekk, eliminerer alt karbsmuskulaturen, så blir det veldig flad muskulaturen.
Ikke sant? Så det er veldig bra måte å komme i form på fort for de som ikke er kroppsbygger på en måte. Men nå skal jeg være han der dumme her liksom. Hva er keto for noe? Du spiser ikke karb. Ja, nei, jeg vil bare at det er ikke du alle, spiser det er ikke under, alle er det 25 gram karb man skal spise under eller noe sånt? Ja, under 20 gram karb, ja. Sier de. Det er kroppen bruker fett som energikilde i stedet for karbohydratene da. Fordelen er at man blir ikke så sulten. Mm. Ja, for det påverker ikke blodsukkeret, og du får ikke svingninger i blodsukkeret. Det er jo fordel, og så får du vekk litt av det cravings som du vil ha på en lav karb-diet. Ja. Men for kroppsbyggere sånn som meg og deg, Andreas, så... Hva mener du? Nok, Nå skal jeg gå? Nei, ja. Jeg bare tuller. Men hvor mange kalorier, Andreas, lå du på siste når du vant NM i fjor, var det det? Da lå jeg på... jeg var jo nede på slutten, så var jeg nede noen dager på ned mot 2000. Så jeg var jævlig lavt. Du startet på? Jeg startet på 2,7. Ok. Hvor mye gram carbs hadde du per dag? Da i starten lå jeg på 300 cirka. På slutten så var jeg nede på... Jeg eksperimenterte litt. Jeg var nede noen dager på 100. Men sen gikk jeg opp igjen. Og, så jeg lå, du kan si, jeg lå vel i snitt på 150-200. Og sen mellom, men sen mellom NM og VM då, som var 12 uker senere, ja. Då lå jeg på... mellan 2008 och 3002 hela vägen. Och då låg jag upp mot 300 gram karb hela vägen och hållt, eller jag blev faktiskt i lite bättre form. Ja. Men det är ju när du först är i form, inte sant? Då kan du liksom, ja, ja. Inte sant? Ja. Grow into a show, så det kallar det för. Ja, inte sant. Inte sant. Men det är, kroppen blir ju lite annorlunda, så för jag märker. Ja, det har aldrig varit så lätt att komma i form som det var denna gången jämfört med för 10 år sedan när jag stilte. Det är kroppen svart anledes bara. Men hur gammal är du nu? Blir 45. Okej. Så du menar det är lika lätt att komma i form i en ålder 45 som det var för 7 år sedan? Jag skulle säga det var enklare nu. Ja. Faktisk. Jo, men det, altså, nå har ikke jeg kjørt konkurransedietten siden 2013, liksom, men det kjenner jeg meg litt igjen i. Jeg synes også det er lettere å styre kroppen inn til en bedre form nå enn da jeg liksom var mye yngre. Jeg vet ikke hvorfor det er sånn, men det kan jo være at jeg er såpass gjennomtrent og vant til og kjenner til hva som virker, enn at det liksom... At det er lettere på grunn av det, da? Jeg vet ikke. Jeg tror mye det er det at man kjenner kroppen bedre, ja. Rett og slett. Hva synes du selv, Rolf? Synes du det var enklere da når du gjorde comeback i 2015 enn... Ja, faktisk. Men det som er poenget er at for det 2018 kontra 2024, da, for å si det sånn, så er det jo 14 år i forskjell, og du får liksom... Det jeg sier, den muskelkvaliteten du har som 40 pluss, har du ikke i 20-årene. Nei. Enkelt fordi du har trent 20 år lenger, sant? Det blir det. Og mengen du ripper deg ned, og du virkelig får en lav pepper, så ser du mye, mye bedre din alder av 40 enn en alder av 20. Helt klart. Jep. Teknikken. Teknikkens under. Let's roll. Ja, du ville fortelle noe om senteret, sa du. Ja, jeg vil bare fortelle litt at hvordan det her det er jo ikke folk som tror at det her en alene mitt senter, for det hadde jeg aldri klart å få det. Så jeg har med meg en investor på laget som har egentlig gitt meg fri tøyler til å da har han sagt, ok, jeg har pengene, du har kompetansen, la oss gi gass, kjør på, du får velge, gjør det på din måte. Så jeg har egentlig alt frie tøyler og gjør akkurat hva jeg vil. Derfor er det så rått at jeg har fått det til på min måte. Og har det beste utstyret. Jeg har bare fått det... Jeg føler alt har klappet. Når du har frie tøyler med midler, så er det mye lettere å få det til enn at jeg... Hvis jeg skal åpne et gym, så vil jeg ha et
vakuum som kan stå inne på 110% selv. Ikke sånn at jeg starter et dårlig lokale med masse konkursbord for å prøve å få det til, men skal du gjøre ting så vil det gå all in, akkurat som en bygging, da går du all in på en del, eller går all in på det med gymdrift. Så når du har midlene og en god investor i ryggen som har tro på prosjektet, og som har et datter i tillegg som får gode trening, så var det ganske greit å få både mitt engasjement og datteren sitt engasjement om å få jobbe på et treningssenter har vært pådriveren for min investor. Det høres jo ut som julaften og bursdag på en gang, det da. Ja, det her har du alle pengene du trenger, gjør hva faen du vil liksom. Det hvem er som får det, jo? Det skjer ikke det, Rolf. Så der har du vært heldig, altså. Det er kanskje takket en mann godt nok, så det er sånn jeg er evig takknemlig for alt han har gjort for meg, og jeg sier sammen skal vi få til noe rått her på Madla, for det her er denne bydelen trenger et gym. Nå er det ikke noe kjent som lokalt her, men i bydelen så er det to andre, sånn som Dusavik og Sunde, det sier det for ingenting, men det er jo ingen treningssenter det hele tatt, og det er ikke noe nice lokal opp det heller, så jeg føler meg med å komme til, altså, det her er mer eller mindre en bankers i mine øyne, da. Så får man se hva som skjer. Så du har fått drømmen din realisert, rett og slett? Ja, jeg har jobbet lenge. Jeg har vært nær på å få det til flere ganger, men når du har en god, solid investor i ryggen, så har tro på prosjektet, og som tillegg har en datter som får gode trening og elsker trening, så er det ganske greit, egentlig. Da er det grei skøring, og hvorfor så lenge han har midlen til at vi skal få det til, og derfor jeg har ikke lyst til å spare på noen ting her, jeg har liksom tatt top notch på alt, føler jeg. Så jeg gleder meg å åpne dørene for publikum, og se hvor, for det er mange som går forbi her, skikker i vinduet, og sier, ok, kom inn, kom og se, så får de sånn, fader, ser det så rått ut, liksom. Ja. Så jeg gleder meg til å åpne dørene for publikum, og se at det her er lagt inn sjel, og ja, det det Andreas, det sammenlignet litt med Oxygen Gym nede i Dubai, så jeg... Ja, når man ser bilder, så er det som å se bilder fra Oxygen Gym, ikke sant? Ja, det er liksom Oxygen, bare Oxygen er 10 ganger større. Jo. Jo. og 10 ganger mer penger har du må, eller 100 ganger. Ja. Det er vel oljeshaker som hadde Oxygen. Ja, der er litt midler som ikke vi er vant til, for å si det sånn. Ja. Navnet må jeg spørre, ja. 24 Shape Up, hvordan kom du frem til det? Eller hvordan ble det? Nei, jeg luftet det på Facebook, så kom jeg opp med noen eksempler, så jeg tror jeg fant på 24 Shape Up selv. Så stod det vel mellom det og positiv trening til slutt, og så var det sånn, positiv trening, ja, det hørtes litt trist ut. Så 24 Shape Up klinger mye bedre i øyrene mine. Men det kom masse forslag i gymnasiet, men jeg som sagt, jeg landet på 24 Shape Up til slutt, og jeg synes det er sånn, da har du 24 for døgnet åpnet, så har du Shape Up på at, ok, her må vi shape oss opp, liksom. Mm. Så det var et bra navn å gå for, da. Ja, jeg synes det var et dritbra navn. Ja, absolutt. Men hva har du drevet med før, Rolf? Før gymdrift og sånn? Hva har du jobbet med, og hvor kommer du fra, liksom? Ja, de siste 5 år har jeg nå jobbet som miljøarbeider. Og det passer meg glimrende med den. Du har jobbet 3 døgn på, så har jeg fri 7 døgn. Så jobber jeg 4 døgn på, så har jeg fri 7-9 døgn. Det er perfekt for denne kombinere gymdrift med jobb. Mm. Ja, for det er jo også sunt at du gjør det, at du har på en måte en inntekt og en jobb da, i tillegg til ja, jeg kommer ikke til å slutte, jeg elsker jobben, men å jobbe med vanskeligstilt, det gir meg mye. Mm. Jeg kommer ikke til å slutte, jeg har såpass bra jobben med at jeg kommer til å slutte, men for å drive med gym, det står fullt i det, og men vi vet jo aldri, altså, for medlemmer kjapt, så kanskje jeg må jobbe her. Ja, men da er det i hvert fall vinn-vinn, da. Men det er i hvert fall en sunn greie å ha en inntekt i bunnen, liksom, som man... Ja. Ja, det er smart. Absolutt. Ja, det er veldig gøy å høre hvordan du har fått det til,
Og ikke minst se at det her kan bli noe. Og vi krysser alt av fingre. Krysser alt som er. Så, og som vi har sagt før, når vi kan vi klare å få denne podcasten og få noen kroner inn i bunnen her og få muligheten til å reise steder, så hadde det vært kjempegøy. Og ikke minst hvis du får Sean Ray på besøk, da hadde det vært helt kong å ha tatt en tur. Uansett så hadde det vært kult å ha tatt en tur, det er ikke noe tvil om. Men det må jo ta turen ned i sommer. Ja, ja, det blir jo Norges ferie på meg også, så det kommer jeg helt garantert innom. Ja. Det må jeg absolutt gjøre. Planlegger jo egentlig å kjøre den veien, så absolutt. Det er ikke umulig at den ramler innom da. Ja. Hele 2020 er jo amputert med koronatullet, så det... Jeg gleder meg til hele året om, men nå ble NM utsatt. November, 20. til 22. november, tror jeg det ble sagt nå. I Eidsvoll. Ja. Eidsvoll, faktisk. Ja, Eidsvoll. Mm. Og det, hvor Eidsvoll, hvor det ligger i landet? Oppa for Oslo, liksom. Ja, ved Gardermoen. Ved Gardermoen. 10-15 minutter fra Gardermoen. Mm. Ok. En timestid fra Oslo, det er noe sånt. Ja, ja. Så både NM nå til høsten blir der, og så Sandefjord. Oslo Grand... Nei, Sandefjord Open blir Sandefjord. Det blir Sandefjord. Men Oslo Grand Prix til våren blir også i Eidsvoll. Mm. Ja, for planen var jo at vi skulle ha Stavanger, eller NM til Stavanger. Ja, og det var kjempesynd at ikke det ble, altså. Det var, kjempesynd. Ja, det hadde vært... Det er veldig stor interesse på sånn... Jeg tror interessen i Stavanger er veldig... Når det blir lagt NM til Stavanger, så tror jeg... Det kommer mye folk å se på. Mm. Og det var jo kjempebra den gangen. Ja, jeg har veldig tro på det å flytte rundt NM, at det er på forskjellige steder. Mm. Det synes jeg er kjempebra. Ja, og ikke alltid bare ha det i Oslo. Nei, Oslo går jo liksom ikke lenger heller, for det er jo det ikke for... Får vi faen ikke parkering? Får vi ikke parkere eller noen vei, så koster det en formue liksom. Så vi må flytte NM rundt omkring. Det var kjempesyn at 2020 og den koronaen ødela for Stavanger denne gangen, altså. Ja. Er du planer å stille deg selv, Andreas? Ingen planer. Det blir i hvert fall ikke nå i år. Nei. Så får vi se. Vi må høre litt med fruen nå. Er du ferdig? Du skal stille flere ganger. Ja, jeg har lyst til å stille igjen. Det har jeg. Helt klart. Ja. Men sen om det blir neste år eller om 3 år, det vet jeg ikke. Men det kommer Jon, helt... Har du ambisjon om å stille, Jon? Nei, det hadde vært gøy, men jeg har liksom rundet 50 og jobber så hardt i disse periodene. Men aldri si aldri. Jeg har litt lyst. Jeg må innrømme. Jeg skal innrømme det. Det hadde vært moro og krona liksom, greia. Jeg var jo helt klar i 2013, liksom, og så droppet jeg ut fordi jeg måtte jobbe, trodde jeg. Så jeg føler jo at jeg mangler en liten greie der. Jeg gjør det, altså. Så, og nå... Ja, har jeg en kjæreste som skulle stilt nå, og er både PT og det ene og det andre, så kan hun pushe meg inn i den formen igjen også. Aldri si aldri. Ja, hun skulle vært med nå. Hun skulle vært med og stille nå i denne sesongen her, i Body Fitness. Mm. Så det gikk jo hun glipp av. Så hun skal jo på igjen. Så når hun skal på igjen, så skal vi ikke se bort ifra at det plutselig Klasbyn står der i den formen nå. Hvem hadde vært gøy, da hadde det. Da hadde det. Mm. Så, men, hvordan tror du resten rundt NM blir i år? Tror det blir kjempestort. Dalen, eller tar det seg opp igjen? Jeg tror det tar seg opp igjen, fordi at nå er det så mange som er sultne på å bli snytt for 2020-biten. Liksom. Så jeg tror nok det kommer til å bli ganske stor interesse da. Altså. Ja, jeg tror også det. Det tror jeg. Det. Ja. Jeg så jo nå, Olympian kommer jo også gå i... Var det juletider, det jo. Ja, slutt rett før jul. Ja, rett før jul. 16. til 20. mai tror jeg det skal Olympia virke. Desember, ja. Mm. Det var det. Ja, ja så alt er bare forsøvet helt ut. Alt var litt forsøvet. Men det er klart, det er jo ikke lett nå, for altså, nå har jo ikke folk fått trent eller noen verdens ting, og alt henger i en sånn der svevende greie, så det er jo ikke noe safe og sikkert at den første konkurransen kommer til å oversvømmes av atleter, men jeg tror lysten er der i hvert fall, men vi får se hvordan muligheten er. Ja, lysten er der helt klart. Mm. Jeg tror selv Olympia blir stort i år med nye eiere og masse spennende potensielle nye konkurrenter, så... Mm. Ja. Jeg tror de har gjort ting riktig. Ja.
Ja, det blir spennende. Kai Green skal jo kanskje gjøre comeback. Skulle det? Ja, det har han sagt i mange år. Rykten er der i hvert fall. Ja, det, er som det skal være, med andre ord. Ja, det er spennende. De tar han nok litt penger for, hvis han stiller, så tror jeg han får litt ekstra penger bare for å være med og promotere det hele. Ja, ikke sant. Ikke sant. Det, skal være, det er et sirkus, og det skal det være. Ja. Så, sånn er det. Men har dere noen kjennskap til denne Eidsvoll Hall, så det skal være NM? Ikke, nei, ingen aning. Jeg googlet det og så vel at det var en slags idrettshall. Ja. Men det har jo vært noen sånne... Jeg stod det var rigget noen scener og noe lys og litt sånn. Det så overleit ut, men det er en idrettshall. Mm. Det er det. Så, og det, er jo, det er jo annerledes i en idrettshall enn på et type... kongresssenter med ferdige stoler og scener og lys, liksom. Mm. Så det, det blir... Ja, det har jo du erfaren. Ja, ja, ja. Vi startet jo og kjørte på idrettshall-biten, og det har absolutt sine utfordringer. Det er ikke noe tvil om det. Mm. Den biten bare med at man sitter flatt på et gulv vi ikke har et amfi, er jo en utfordring. Mm. Så det blir litt annerledes, men ja, det går vel litt den veien, for du kan si, og nå tror jeg ikke forbundet har økonomi og råd til å ha Oslo konserthus-typ hver gang, for det koster enormt mye. Ja, det er helt sjukt. Så jeg tror nå kanskje vi må litt ned på den type idrettshall-biten for å ha råd til å arrangere, men det betyr ikke at ikke det blir bra, det er bare at det ligger, man må gjøre en annerledes grunnjobb. Man må ha scener, man må bygge opp scener, man må bygge opp publikumsarealer og sånne ting, så ja. Det kan bli kjempebra, men det er annerledes. Mm. Det er det. Mm. Jeg tror det er smart å legge, det er litt sånn mindre steder, sånn som NM i fjor er jo i Tønsberg. Ja. Og der var det jo en litt mindre sal, men der var det ganske fullt i den salen. Ja, altså der, ja, ja. Der jeg ble overrasket. Ja. Jeg var jo først ute på scenen da på morgenen, ikke sant? Jeg ble overrasket hvor mye folk det faktisk var i publikum. Ja, men du har den greia med at nå er jo Oseberg og den biten er jo, blir jo en mellomting av typ konserthuset da. Det blir, det, for der er det jo et amfi, der er det jo scene, og der er det jo liksom ganske klargjort likevel. Men det at man har det på et mindre sted gjør at man, men likevel sentralt, er veldig viktig. Fordi at, jeg husker når vi drev og leta etter steder til å ha Norway Open på, så var det jo liksom det å holde seg på en måte langs E18 fra Oslo, om det er nordover eller sørover, at det er tilgjengeligheten med tog og fly og ikke minst parkeringsmuligheter og den biten der sånn, det gjør at flere folk kommer og ser på, for det er faktisk mulig. Du trenger ikke å betale, hva det er for noen, 350-400 kroner for billetten, og så skal du betale 1000 kroner i parkering, liksom. Så det er med på å gjøre det tilgjengelig for flere, da. Jeg husker i 97, da var det NM på Chateauneuf, hvor Geir Borgan Pølsen gjesteposerte, det var noen få uker på han skulle stille deg i Finland Grand Prix. Og det året, da var det nesten smikkfullt i 17. Ja, ikke sant. Og interessen har jo vært dalen, og det er jo ikke noen poeng som leier 17. For du får kanskje maks en tredjedel av salen i som publikum, med sykt dyre leier av lokal. Nei, man må endre ting. Man må det. Ja. Men sånn at det var en konserthus nå, det prøver jeg å ha 1000 tilskuere, så jeg vet ikke forstå det som egentlig NM skulle vært. Mm. Så det er jo greit, for du vet jo aldri hvor mye folk som kommer heller, så det er jo dumt at hvis plutselig det arrangerer med 300 tilskuere, så er det 300 som ikke får plass. Ja. Så det er sånn camping det også. Nei, det er noe, kjørte jo den Gardermoen opp. Ja, det var akkurat det jeg tenkte. Og det var også et sånt eksempel på, som jeg tror veldig mange ble overrasket over, for folk måtte jo stå. Da hadde man liksom tatt høyde for at ja, nei, det kommer ikke så mange på disse konkurransene lenger, så har vi et mindre lokale. Men så arrangerte man liksom utenfor Oslo. Det var gratis parkering rundt på hotellet der og så videre. Altså folk sto jo. Det var bøtte fullt med folk. Så ja, ha det på utsida av det store sentrale Oslo, så vipps, så har du mer folk med en gang. Helt klart. Så ja, det er... De tror jeg nok vi må, og vi går jo dit også. Forbundet er jo der, og de kjører jo på med det, så
Mm. Och bara en sån ting som du nämnde nog Geir Borgern var gästeposör. Bara det att få in någon gästeposör. Ja, det. Det borde ju liksom inte vara någon proff eller någon. Nej, och det och det exakt det är sånt som vi, när vi snackade med Thor här så som då mimrade vi ju lite till den tiden hvor det var extrem stämning på konkurrenserna, hvor det alltid blev liksom dratt opp en eller annen konkurranseklar eller langt fra konkurranseklar fyr fra salen og man satt og klappa i takt og hiva skjorta, ikke sant? Og det var en stemning som var noe helt annet. Hadde jo Radio 1 vært som sto på scenen og var konferansier og var en morsom komiker, ikke sant? Og ja, det var annerledes. Jeg har veldig lyst til å komme tilbake og få liksom den stemningen igjen da. Ikke at det blir sånn at nei, jeg skal se på datteren min eller sønnen min, og så går jeg. For det sånn det nå. Jeg tror det veldig viktig at vi har en bra konferansier som tør å ta litt ut, og i stedet for å ta med ja. Kan alle de obligatoriske poseringene, og that's it, liksom. Ja. Jeg tror du må lage litt show og få til litt, kanskje trekke frem folk i publikum, men da må du ha en som Mm. Ja, sånn som den gangen så hadde vi jo en radiostjerne, ikke sant, som er vant til å ta scenen og være morsom og behøver ikke å vite så jævlig mye om alle mulige slags poseringer eller whatever. Du skal ta scenen og underholde og være der for publikum. Mm. Så tenk deg, ikke sant, flesteparten, eller i hvert fall veldig mange av de som ser på, er jo folk som er helt utenfor, de har jo ikke den interessen og kunnskapen egentlig, så de er der for show å se familiemedlemmer, datteren sin, sønnen sin, ikke sant? Og det å ha en person på scenen som kan underholde da, er mye mer verdt enn om man vet akkurat hvilke kvartvendinger du skal ta, eller om du skal ta en muscular eller whatever. Det skjønner ikke brorparten allikevel. Og de som skjønner det, de vet jo uansett. Mm. Mm. Så det er veldig, veldig tilhenger av å bruke den type mennesker. Mm. Så. Og det er ikke så mange som har begge deler. Det er ikke så mange som har den grunnkompetansen og fortelle at her kommer Rolf Gustavsen, han har stilt så og så mange ganger og han har gjort ditt og datt liksom, i tillegg til at man er en showman som kan ta scenen liksom. Arild prøvde vel litt et år, og han klarte seg jo for så vidt greit han da, han var jo både morsom og sånn, det var vel NM eller GP eller noe, han var konferansert på et par ganger, så vi har noen som kan, men man har kanskje litt vel rett framtalende noen ganger, Arild, da. Men blir det noe mer Nova Open, Jon, eller har du noen plan om det? Nei, det tror jeg det toget gikk i den gangen det ramlet sammen, holdt jeg på å si, av andre grunner. Så det var jo innmari synd, fordi jeg er helt sikker på at da hadde vi klart å fortsette den greia vi var inne på. Så hadde det blitt kjempebra. Men nå føler jeg at jeg har ikke mulighet. Jeg blir for mye å klare seg som selvstendig næringsdrivende, rett og slett. Og det vil ta for mye da. Da måtte jeg hatt en sånn julenisse som du har fått tak i da. Som betaler alt. En sugar daddy. Da skal jeg klare det. Ja, det var jo rett av å bruke. Ikke si det til han investoren din. Jeg tror jeg kan komme til å høre på dette her. Ja, det er faren for det. Unnskyld! Ja, vi må ha litt humor også, hvis ikke. Vi må ha litt gøy også, kan ikke bare ha det moro. Men nå er det bare Sandefjord og NM som gjelder nå i Norge. Det er ingen andre konkurranser. Nei, og det er jo kun NM nå til høsten. Det blir kun noe Sandefjord nå til høsten. Ja, nei, men det er jo kun Sandefjord og NM som er aktive ting. Vi har jo ingen andre. Sånn som Norway Open for eksempel, da, som kunne ha liksom tatt det litt annerledes. Det har vi ikke nå. Nei. Det mangler. Dessverre. Ja. Det blir sikkert NM til Stavanger til 2021, tenker jeg. Ja, det får vi håpe. Det kommer vel litt an på de andre investorene nå, for der var jo også investorer inne som ville stå for risikoen og så videre, så var jo Tesen og gutta veldig aktive bakmenn, selvfølgelig, men de hadde jo ikke liksom økonomien til å stå for hvis det skulle se sånn som har skjedd da. Jeg vet jo ikke om de gikk på noe smell. Ja.
det gjorde det riktig at det avlyste. Det var ingen poeng å arrangere noe 19. september, og det er for stor risiko. Så det de gjorde det helt riktig. Det bare kansler hele showet. Mm. Absolutt. Jeg håper ikke det gikk noe sånn voldsomt utover de som faktisk stilte opp og ville stå som økonomisk ansvarlig. Da. Det håper det gikk greit for de, liksom. Ja, jeg tror ikke det var såpass tidlig at det ble noe betaling av leie eller noe depositum eller noe. Jeg tror det gikk ganske greit. Ja, det er bra. Det håper jeg virkelig. For når noen faktisk gidder å stille opp for denne bransjen her, så håper jeg de faktisk gjør det igjen. Ja, helt klart. Men vi hadde jo håpet at vi kanskje kunne arrangert NM litt ut forbi Oslo, ikke bare en time fra Oslo, at de kunne kanskje lagt det til Bergen eller Kristiansand, eller... Det har vel, nå har ikke jeg snakket med forbundet om den avgjørelsen enda, men det har vel noe med at det ble litt ad hoc, at nå må vi bare få noe på beina. Så var det vel kanskje lettere da, å ta det en time utenfor Oslo, og så for å få det til det hele tatt. Det tror jeg nok er grunnen til det. Jeg tror nok intensjonen og ønsket til forbundet også er det som du sier, altså få det et annet sted. Jeg husker bare fra tidlig 90, eller sent 90-tall, når SM og Open, altså Sørlandsmesterskapet, det ble arrangert i Kalifornien i Kristiansand. Det var sånn, det var syk stemning, det showet. Det var så gøy å stille det. Det var sånn masse full sal, masse trøkk. Det var sånn litt sånn uhøytidlig, fantastisk show. Så var det gode scenelighting og liksom gode lys på scenen. Det jeg føler jeg at... Det er riktig. Kjempe. Det vet Jon alt om. Ah, ja, det var jo en av liksom greiene mine på Norway Open, å lage litt mer show ut av det. Fyre opp musikk og litt spinnende lys og bra scenesetting. Liksom. Jeg synes den showbiten er viktig. Og jeg er helt enig. Det tror jeg liksom flere... Du må lage et show for publikum som kommer og ser det, med mindre de kjenner den som skal stille. Så er det sånn... De må ha litt underholdning, de må ha litt show. Det er som jeg snakket om før, det er dørgende kjedelig. Det er som å sitte og se på maling, tørke liksom innimellom, for det er alt for mange som står der med tre kvartvendinger og ferdig, og fortere ut neste. Det er jeg ikke noe glad i det der. Men det er jo så utrolig mange klasser, ja, og mange som konkurrerer, og så er alt på en dag. Ikke sant? Så tiden er liksom ikke det til å... Det er ikke tid til show, det er ikke tid til underholdning, det er ikke tid til gjesteposeringer, det er ikke tid til noen ting. Det er bare en sånn maskin som skal gjennom på en dag. Og det... Ja, vi trenger alle disse folka, alle disse klassene for å ha økonomi og ha ryggrad til å ha konkurranser. Men igjen, man kanskje ser litt på å ta det over flere dager, færre på en dag, gjør litt mer show, litt mer kvalitet på det. Men nå NM da, til nå i november, og blir jo over to dager, ja, slik som jeg skjønte det. Ja, det er bra. Så det kanskje blir litt bedre tid til å lage noen sprell. Vi får håpe det. Vi får håpe det. Vi burde vel kanskje ta en runde med noen representanter fra forbundet om dette her sånn en dag. Det kan vi godt gjøre. Ja. Men kjenner dere til den Roar innlaget sin forbund, og arrangerer han første konkurranse, eller hvordan ligger det? Ja, han gjør jo det, men... Jeg skal si, det er liksom så... Erfaringen min med den er liksom at det blir så voldsomt forskjell. Det er så få som konkurrerer der, og de som konkurrerer der er liksom stort sett sånne gamleser fra England og Tyskland og Polen liksom. Og det er liksom et veldig stor forskjell. At initiativet og ønske og biten der er jo genuint bra. Og Roar vil jo også liksom ha tilbake litt den der show-greia og få liksom mer bygging på plass igjen og den biten der. Så intensjonene er bra, men så langt jeg liksom har sett noe, så blir det liksom ikke helt der. Er det folk ser på de showene, at det er i Lavi for eksempel? Nei, det er jo veldig, veldig, veldig små steder det har vært på, og det er liksom ikke plass til mer enn typ 40 stykker i salen liksom. Og jeg tror ikke det er så mange flere enn det heller. Nei, det er nok ikke det dessverre. Så det er veldig bra initiativ og good try liksom, men jeg føler ikke at det har truffet da.
Så ja. Når jeg begynner NM, som er det store showtrekkerne, det kommer ikke utenom det. Nei. Nei. Det gjør ikke det. Nei, det gjør ikke det. Eller IFBB i det hele tatt, det blir, ja, det ser vi nå bare på Roar, ikke sant? Ja, ja. Det blir ikke det samme. Nei, jeg prøver, og som sagt, veldig bra i stativer, og det er ærlig, redelig prøvd, men IFBB er liksom biten, og de reglene og det greiene der, sånn, det kjører over det, altså, man får jo ikke prøve seg et annet sted uten å bli utestengt i 2 år. Ikke sant? Så de er sjef, sånn er det. Ja. De er store. Ja, det var kjempebra å få tatt praten med deg, Rolf, og kult å se hva du holder på med. Stort ja, lykke til. Du må komme på besøk da. Ja, ja, absolutt. Det gjør vi. Om det blir i offisiell øyemed eller på en tur på ferie, det får vi se, men innom skal vi. Absolutt. Det var spart. Kjempebra. All right. Stort lykke til. Lykke til. Vi satser på at du fikser dette her. Med sugar daddyen. Snakkes. Vi snakkes. Ha det. Sånn. Da var vi klare med en ny runde. Ja. Jeg må helt klart ta turen innom der og se hvordan det blir. Ja, helt klart. Gymmet ser helt rått ut. Så jeg regner med at vi kommer til å kjøre forbi deg på vår Norges tur, så da blir det naturlig. Det blir vel Norges ferie på de fleste i år? Det blir nok det. Det er ikke så godt å komme seg utenlands. Så. Nei, til Sverige kommer vi i hvert fall ikke. Nei. Jeg tror det kommer til å ta noen måneder før de tør å åpne grenser. Det tror jeg. For det blir jo bare verre og verre i Sverige. Det gjør det. Det er Davio som flyr borti der. Det er sprøtt. Og hele verden liksom sitter og ser på Sverige, bare hva er det han driver med? Ja, han er Tegnell, han virker jo helt tulling, spør du meg. Det er helt merkelig greier, rett og slett. At det... Men Sverige har liksom alltid vært sånn, og skal liksom gjøre alt annerledes. Ja, helt, ja, det må jo sånn under krigen nå. Ja, det bare melter seg helt ut. Nei, vi er ikke her. Nei, uff, det er uansett å bare håpe at det går seg til etter hvert. Altså. Ja. Men at det tar tid, det gjør det. Jeg håper de åpner seg, for jeg trenger å dra på Harry-tur. Ja, helt klart. Det har ingen Harry-produkter igjen. Nei, frysen min den ble tom, for jeg fikk jo fylt opp det ordentlig. Jeg hadde 35 kilo kylling der. Ja, stemmer det. Og masse karbonader rett før koronaen før ble stengt ned. Ja. Og så nå, var det i forrige uke, så tenkte jeg, fan, skal jeg finne litt billig kylling nå da? Så søkte jeg rundt litt på nett. Mm. Og da fant jeg faktisk sånn her hjemmelevering. Åh! Kolonial. Aha. Har den billigste kyllingen. Ja, og det er faktisk fersk kyllingfilet. Yes. Og det er faktisk billigere enn å gå på Kiwi og kjøpe fryst eller noe sånt. Det er bra tips. Ja, så jeg har begynt å få hjemlevert mat. Herlig. Det er faktisk masse ting som var mye billigere. Yes. Og du får det gratis hjemkjørt også. Første 3 månedene så er det gratis hjemkjøring. Oi, ja, det må sjekkes ut. Så kolonial.no, det kan jeg rekommendere. Og det er produktplassering i podden. Ja. Ikke sant? Ja, det er bra. Ja, herlig. Herlig. Og resten av helgen, noen planer? I dag skal jeg ha en liten tur til Oslo med 2 døtrene mine, faktisk. Oh. Det blir bare sånn pappa-døtre-tid. Ja. Så det blir hyggelig. Så jeg skal ut og hente en bil på Bertel og Sten etterpå, så ja, jeg får låne bil der innimellom da. Jeg har jobbet med dem i mange år. Så ut og hente en bil, og så tar vi en kokos. Får du velge bil selv, eller? Nei, det er litt opp og ned. Jeg får ikke velge på øverste hyllebestand, det gjør ikke det, altså. Men får du noen gang låne noe? Ja da, ja da. Jeg har jo jobbet med dem i mange, mange år, og må si... Når det kommer noen sånne verstinger som er morsomt å prøve, så får jeg til det, ja. Jeg gjør det innimellom, så det var litt gøy også. Så. Noen som har det? Ja, det er akkurat det er en sånn luksusgreie. Så. Men det er ikke hver helg, altså. Det hender innimellom. Mm. Så. Hva er det verste du har kjørt da? Nei, det går jo på råeste? Disse sånne C63 AMG-saker med 600 hester, og det er ekstremt gøy også. Nei, vi fader det går. Men er du ikke jævla redd når du sitter og kjører en bil og til 2 millioner eller noe sånt? Nei. Eller sånn at det skal noen kjøpe på deg, eller? Nei. Nei. Jeg vet ikke. Det er klart man tenker jo på at man skal være forsiktig. Det er ikke det jeg sier. Men
prøver ikke sånt med hjerte i halsen. Nei, gjør ikke det altså. Det kan jeg fortelle en litt morsom historie. Dette er tilbake i 2003-2004. Da jobbet jeg på Better Bodies Gym. Gym Better Bodies. Aha. På Grorud i Oslo. Og en kar som trente der, han... Nå husker jeg ikke helt hva som det var. Han i sin tur kjente noen som jobbet i hvert fall på noen sånne bilforretning i Oslo. Der de da servet Ferrari-biler og sånne her. Så innimellom da fikk han låne en sånn verstingbil og ta en tur da. Og så sa jeg til han at bare si ifrån neste gang du kjører, så sitter jeg gjerne på. Så kommer han innom en ettermiddag, og jeg får noen til å sitte i resepsjon, og blir med han da ut. Og da står det en Ferrari Testarossa der. Og det er jo, ikke sant, det er jo gøy i drømmen. Det Og setter oss inn i denne bilen og begynner å kjøre på Østerake vei, og han da gasser på sånn så inn i helvete. Og helt plutselig så ser jeg på målene oppe i 260, og du vet, Østerake vei, det er liksom ikke den breieste veien. Nei, det er ikke det. Da tar jeg på meg sikkerhetsbeltet. Da tar du på beltet. Ja, jeg skjønner, og så sier jeg til han da at du, ta det rolig nå for faen. Og det tar jo ikke lange stunden før han smeller inn i ræva på en annen. Å nei. Eller, for vi kom i omkjøringsfilen, ikke sant? Ja. Og så er det en bil da lenger frem da som begynner å skifte fil. Ja. Han, når du kommer i 260, du rekker ikke å bremse ned når den bilen ligger i 70-80. Nei. Så vi bare pløyde den bilen av veien. Den fløy altså bort. Det var en Honda Civic. Oi, oi, oi. Og ja, det, Ferrarien blir jo totalvrak. Og, da har du bæsja på leggen. Ja, han bæsja på leggen, for å si det sånn. Fy faen. Så vi var på forsida i VG dagen etter. Ja, det tror jeg på. Det... Men helt utrolig, vi var helt uskadde. Helt uskadde. Ja, det er bra da. Og så må jeg også si, politiet da, de målte opp, det blir jo stor rettsak av det her. Ja. Politiet målte opp, for ene forhjulet ble liksom skråstilt, så det slepet jo det. Ja. Og før han fikk stopp på bilen, eller før bilen stoppet, så var det sånn spor i asfalten på 184 meter. Det sier litt om farten vi hadde. Ja. Men altså, som jeg sier, at hvis jeg låner en sånn verstingbil, jeg kjører jo ikke sånn. Nei, nettopp. Ikke sant? Han kjørte seg en idiot. Ja. Og det er liksom, altså, jeg har fått låne, og jeg har fått prøvd det som er av rå kjøreskap. Jeg har kjørt Lamborghinier, Ferrarier, Mercer, you name it. Men jeg har respekt for det. Nettopp. Ikke sant? Jeg låner ikke en bil til 2,5 millioner på Bertel og Sten, og så står jeg og kjører 180 graders, eller snurrer rundt og burner, liksom. Nettopp. Det gjør jeg jo ikke. Ja, man trøkker til å få den der akselerasjonskicken. Det er det som er gøy, men det å kjøre i 260-280 på Østerakevei, det er ikke gøy. Nei, men det er uansvarlig idioti, ikke sant? Nettopp, Vi hadde et tilfelle her nå forrige helg, hvor det havna en bil oppi skaven her, som en BMW-sak med utgangspunkt til 560, men tunet til 780 eller noe sånt. Nei, det kan du si. Men disse guttungene hadde jo kjørt av veien rett oppi her og havna over en platting og inn i huset til noen folk, liksom. Ja, det var vel på nyheten av det. Ja. Det, ikke sant? Hadde det vært fint vær og familien hadde sittet på plattinga, så hadde vi meid ned hele familien nå, ikke sant? Og det er da idiotkjøring med 700 hester i en BMW, folk som ikke kan håndtere dette her, da. Så det har noe med den respekten og erfaringen. Jeg har kjørt tung motorsykkel siden jeg var 18, med 200 hester mellom beina og trynet i asfalten, liksom. Så det har noe med erfaringen. Ja, jeg lånte en Ferrari av en kompis en gang, eller prøvekjørte, og hadde kjørt forhjulstrekk alt for lenge, så jeg dro til litt i en rundkjøring bort på her og snurret rundt i rundkjøringen, liksom. Men det uskyldig, uten at det var liksom bare, og så var man rundt, og så var man videre igjen, liksom. Så ja, jeg har dritt meg ut, jeg også, men ikke på den måten. Nei. Så jeg er jo autofil og MC-gal og alt det, så jeg digger jo både fart og sånn, men... Det er mer den der akselerasjon. Ja, det var det jeg skulle si. Fart i... Lyd og akselerasjon og den biten der. Ja. Liksom, ja, jeg har kjørt fort, men det er mer morro med den der. Og så er du der, liksom.
Det er det som er det kule. Ja. Så, da, da blir det en tur med jentene mine i dag, og så noen mer planer har jeg ikke egentlig. Nei. Litt kjærestetid også, kanskje? Ja, hun er hjemme når vi kommer hjem fra Oslo. Det må til. Det er fortsatt like rosenrødt. Herlig. Ja, det er dritdeilig å endelig ha landet sånn sett. Jeg er veldig, veldig glad for det. Ja. Det fortjener du, Jon. Jo, tusen takk. Det gjør jeg faktisk. Vi alle skal gjennom mye rart før den tid. Skal det, altså. Men nå tror jeg endelig det har landet. Ja, det er bra. Ja, det er herlig. Nei, men da sier vi takk for i dag. Da sier vi takk for i dag, og så får vi prøve å kjøre på. Jeg er en liten sidegreie. Mm. Vi kommer jo til å antageligvis få et litt mer fastere studio og sånn etter hvert. Ja. Vi hadde jo en runde med proteinfabrikken og informhøvdingen, hvor han ønsker å formalisere denne podden litt grann mer. Et fast studio nede på Borgeskogen på proteinfabrikken, og gjøre en litt mer greie ut av det, så det kommer etter hvert. Mm. Men det tar litt tid å få alt på plass, men det er planen i hvert fall. Så vi får se. Det blir moro. Det blir det. Det gjør det. Så, takk for i dag, og have a good weekend. You too. Okay.